Du är flink. Holly. Ja. Er du død? Nei. Kommer dødsbudskap på morgenen her. Men eieren var ikke så flink da. Nei. God morgen dere. I dag er dagen. Jeg skal ta Tattis. Og her har jeg min gode kompanjon som skal filme for meg. Vet du hva? Du vet de trappene ned mot T-banestasjonen hos meg? Ja. Jeg tryna. Så? Jeg holdt på å tryne i går. Og i dag så gleder jeg bare beina rett ut. Og så har jeg en sånn der rar refleks, jeg bare, au, hjelp, roper jeg. Kom noen da? Nei, det sto tre damer på sånn 40 år, kanskje. Kan vi ikke bare gå over? Vi må fem gå. På sånn 40 år, og så bare, og så når jeg reiste meg, så så jeg at de så på meg, så sa de ingenting. Jeg bare, det går bra, sa jeg, så gikk jeg. Jeg tog meg nok sikker i dag, vei. Jeg ser det, hvorfor det? Nei, fordi mellom slagene, det er jo 4 timer, dette. Ja. Så kan jeg klippe litt. Leve living that YouTube life. Ja. Men jeg var på TV i går. Ja, Ole var på TV, han på TV 2, og du var på VG... VGTV. VGTV. Det er stas. Og så var jeg på H-nytt igjen. Det er jo hele tiden. Du er jo lokal... Der er du jo vore. Du er jo lokalkjendis. Hallo, liksom. Jeg har så vondt i halvbeinet. Tenk om det er knekt, da. Du kunne ikke... Du hadde ikke klart å gå om det hadde vært knekt. Åja, det hadde passet jævlig dårlig om jeg hadde fått knekt halvbein. Akkurat nå, i dag. Ja. Du skal få prøve den nye kameraen mitt i dag. Ja. Med linsa og sånn. Ja, denne videoen her er i hvert fall i samarbeid med Attitude Studio. The best studio in the world. Har jeg hørt? jeg har gått der. Eller jeg går der. Ole har vært der. Jeg har min faste tatuere. Som han er litt sånn småforelsket i. Om jeg er forelsket, ja. Nå skal jeg se han i dag. Altså, jeg har jo vært inne på siden dem så sett. Og det jeg synes er så kult er at de fikk presset meg inn nå, fordi jeg spurte om samarbeid for bare noen uker siden. Og de hadde tid til å presse meg inn nå, men de har ikke ledig før i mars, egentlig. Så de har jo evig lange ventelister, alle disse her. Altså, det betyr jo bare at de er sykt flinke. I forbindelse med det, så skal de faktisk bygge om hele studioet i mars for å få plass til 8 nye tatuører. Ja, stemmer det, det sa så du. Så det blir plasser til alle neste år, ass. 2018 er året. Selv om jeg ikke er sponset, så kan jeg anbefale Attitude på det sterkeste. Det var på grunn av Ola at jeg tok den, da. Og så kjenner jeg flere som har tatueringer, som har spurt meg hvor jeg skal ta den, og da har jeg sagt Attitude. Og da har de sagt, åh, det der er så sykt bra! Åh, kjempebra sted, bla bla bla. En venninne av meg har jo tatt der, da. You gotta listen up, there's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need, I. All I ever need is here with you. This place where we can go, where it's all shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you. Baby, there is a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you. Oh, du er flink. Oh, I can get enough, get enough. Don't ever let me be away from you. I'm gonna hold you tight, 'cause you're the only thing that I can't lose. I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need, I. All I ever need is here with you. This place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you. Baby, there is a place where we can go,
by your way into my heart, but you don't see that I just want you. You get me things, but I don't care. Hey yo. Hei, tør vi å gå? Ja, jo vi tør. Nå så har vi akkurat spist. Ole Johannes har dratt fra oss fordi han skulle på noe annet. Så nå skal jeg være med å hjelpe Ole, en annen Ole her, med å kjøpe finklær til julaften og litt sånn. Jeg har sett igjen i blazer, drittkul. Ja. Men jeg tror kanskje den litt mye. Hvilken farge går du for? Enten rød, svart eller dyktig. Ola har en YouTube-kanal. Kan jeg få lov å linke den inn på boksen? Han kjempemorsom. Dere må inn og abonnere på han. Han drittmorsom. Nå har jeg kjøpt meg en julemiddag til 450 kroner. Alt for mye mat. Så ja, det var en time hos regnskapsfører, eller en tur til Gol, det. Så det var jo veldig fint. Da. Faen. Det er bling-versjonen da, ikke sant? Det er bling-versjonen. Hallo, den var dritkul. Den satt jo som et skudd da. Også med liksom de buksene der også var jævla fett da. Og jeg ser som det nærmere på siden da. Jeg har ikke sett meg sverre ut av klippene. Nei, ikke sant? Og så faen, det var sånn jeg satt da. Får du plass til julemiddag inni der? Ja, det tror jeg skal gå bra. Og så er det ganske normalt å ta den opp da. Ja. Wow. Look at the man, look at the man. Hei dere, nå så tenkte jeg at jeg skulle se litt på julesvingen. Jeg vet at jeg har ikke vlogget så sinnssykt mye i dag, men det fordi at det tok liksom 6 timer hos tatovøren. Så vanskelig å bruke den her når jeg har sånn neile. Jeg så jævlig øm. Altså, jeg så jævlig fornøyd, og jeg forstår hvorfor den sjappa har flere måneders ventelister. Altså, Gud. Miriam, tatovøren min. Åh, for det første, fy faen så pen. For det andre, fy faen så kul. Og for det tredje, fy faen. Og dyktig hun i jobben sin. Og det var liksom sånn, spurte alltid om det gikk bra, om det var noe, altså, går det fint, hvordan føler du deg, bare bit henne litt sammen, snart ferdig, du flink, liksom sånn hele tiden, og det var sånn, åh, det var så digg, jeg følte meg så velkommen, jeg følte meg så ivaretatt, og det tror jeg ganske viktig, i hvert fall når du tar liksom din første tatuering, eller det jo ikke min første tatuering, men det min første store tatuering, så det veldig viktig at du føler at du liksom, at du blir passet på da, og det følte jeg virkelig. Hun sa jo flink. Dere har ikke fått sett tatueringen ordentlig nå da, eller dere fikk jo se den litt sånn i sted, men sånn in real nå, med meg liksom. For jeg skal ha på den plastikken her til i morgen. Og så har jeg fått litt sånn skjema om hvordan jeg skulle etterbehandle den da. Oi. Og så kjøpte jeg med min egen krem for egne penger, fordi jeg flink. Som ser sånn her ut. H2 Ocean First in First Aid Ocean Care Skin Moisturizing Cream. Så det blir spennende. Og så kjøpt grønnsåpe, for det måtte jeg også ha til rens av tatueringen, som jeg skal gjøre en gang om dagen, og så skal jeg smøre den 3 ganger om dagen. Det ble så mye større enn jeg hadde sett for meg. Jeg ga jo henne en skisse, altså den som jeg leverte inn, som liksom dette ville jeg ha. Det ble ikke sånn nesten i det hele tatt. Dykkehjelmen så å si helt lik. Men tarantellene, wow, tentaklene, Jesus Christ. De gikk så å si bare rett ned, de på bildet som jeg sendte til henne, men hun bare, hallo, du må jo gå litt rundt armen, og jeg bare, ja, ja, dritbra. Så det var cirka 1,5 time, 2 timer forberedelse av tegning, og at vi ble enige om hvordan den skulle bli, bla bla bla, måle opp armen, bla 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 bla. Og så tok det cirka 4 timer i stolen. Og 4 timer med en kropp laget av ADHD, det ikke bare, men det gikk faktisk jævlig greit. Det gikk faktisk jævlig greit! Jævlig gira da. Så, nå har jeg begynt på sliven min. Endelig, neste tatuering skal bli en, skal jeg si det? Eller skal alle tatueringene mine være hemmeligheter? Dette er så koselig. Får vi åpne 3 dager på julekalenderen på rappen? Er ikke det spennende da? Ja da.
Enda en eske. Og der er det nemlig... En ny eske! En eske. Altså, jeg har jo aldri sett dette her før. Hva tror du det er den innerste esken da? Jeg vet ikke. Men fy faen, hvor dårlig far Marvin er. Det er helt sykt. Hun er så søt! Hun er favorittskuespilleren min i hele Linus og Svingen. Jul i Svingen. Hun er så søt! Ja, nå så tenkte jeg ta et... fun fact om meg. Jeg kan alltid være jævlig lat når det kommer til sånn her. Dere husker jo for det var 2 dager siden eller noe, så vasket jeg klær, og... Ja, jeg har grunn til å ta det ut da. Jeg har bare ligget og sett på det der Vita og Vanda-greiene på NRK. Fordi jeg har lest så mye om det på Jodel, og det har vært så sinnssykt mye drittslenging om de jentene. At de er frekke, og at de er diva, og det var så mye stygt, og jeg fikk så hakeslepp. Så jeg stakk inn og så hele serien. Jeg ble så irritert, fordi hvorfor kan ikke folk få lov til å kle seg som de vil, sminke seg som de vil, ta operasjoner som de vil, uten at folk fra alle kanter skal drive og blande seg inn i alt man gjør. Jeg blir så irritert. Ja, de har ikke min stil i det hele tatt, men det betyr vel faen ikke at det er noen drittmennesker det jeg snakker om, liksom. Og han har tatt restyle inn. Jeg kan ikke si ord engang. Botox, herregud, denne. Ok, går du ut i livet ditt? Nei, det gjør ikke det. Og det eneste argumentet folk har for at folk tar operasjoner og ditten og datten og dutten, er at de er forbilder. Nå snakker jeg ikke om akkurat disse to jentene her, men det er sånn generelt veldig mye sånn drittslenging mot offentlige personer. Og ja, det eneste argumentet de har er at de er forbilder. Jeg vet innerst inne at det er fordi at de ikke er, altså at seere, eller disse følgerne da, til disse influenserne, ikke liker personen fordi de har ikke samme livsverdi eller mål og mening. Og derfor så velger man å hakke ned på de, og skal bare komme med dritt som egentlig ikke har noen ting med saken å gjøre. Og så sitter de der bak tastaturet og tror de er så jævla perfekte selv. Jeg blir så jævla irritert. Jeg er så glad for at jeg har kommet over det steget, eller den bulken i livet mitt, hvor jeg så å si driter totalt i hva folk sier. Det eneste jeg bryr meg om er når nære venner kommer til meg og sier at, vet du hva, det der var faktisk helt sinnssykt dårlig gjort av deg, eller det der likte jeg ikke. Da bryr jeg meg. Hvorfor kan ikke folk bare sette seg ned og være glad for at man lever, liksom? Vær glad for at du våkner opp i en seng med tak og mat og bry deg om deg og hvordan du skal fungere i din hverdag. I stedet for å sitte timesvis og kvarulere over andres liv. Man skal alltid dra alle sammen ned, liksom. Men hva får man ut av det? Ingenting får man ut av det. Ja, det var bare et lite outbreak her. Jeg tenkte å komme med, skjønte jeg. Og alt det her som disse skrev på Jodel, da, det var det jeg startet med. Synes ikke jeg stemte overhovedet. Ja, kanskje noen sa litt kvasse ting, og kanskje de er litt sånn neggete og litt sånn. Men de driver ikke med mobbing, og de snakker ikke stygt om folk. Grunnen til at man kan for eksempel bli utseendefiksert av noe som ikke er negativt, er jo det at man har blitt mye mobba, og det hadde jo de. Så jeg synes det var 2 helt herlige jenter, og... Skulle ønske jeg var venn med dem. Jeg synes de var dritkule. Jeg har alltid noe å si. Kjempegøy. Og selv om de er utseendefikserte, så vil jo ikke det si at de er forferdelige mennesker. Nei, jeg bare... Åh, jeg blir så irritert på at folk bare skal... Ja, det er sikkert fake væske. Lol, du ser at det der er fake. Æsj, hvorfor går hun med den jakka? Herregud, merkefreaks. Mister du skolegangen din, kanskje? Klarer du ikke å fokusere ordentlig på prøvene dine? Får du sparken fra sjefen din? Nei! Så la faen folk få lov til å gå som de vil. Ok, fuck det! Ok, nå er jeg ferdig. Lover.
Jeg tenkte jeg skulle finne et dagens spørsmål. Og dagens spørsmål er en som kaller seg Nissebolle, som skriver: «Hva tenker du om at det nå til dags er utseende som gir personligheten en sjanse, og ikke motsatt?» Nå til dags. Jeg tror egentlig at det alltid har vært sånn. Fordi vi mennesker, vi fungerer sånn at vi dras mot ting som vi finner attraktivt. Men, altså jeg tenker sånn, hvis jeg for eksempel swiper på Tinder da, så er det ren refleksjon å på en måte velge etter utseende, fordi personen byr jo ikke på noe personlighet. Altså det har jo alltid vært sånn, mennesker er jo sånne personer som vi har, som dras til det de synes er attraktivt, og jeg merker jo det med meg selv, at jeg har jo liksom datet folk som jeg synes har vært attraktiv, men som jeg ikke har følt helt kjemien med. Jeg vet ikke, så det blir jo veldig overfladisk å sitte på Tinder bare, nei. Fordi som sagt, de sitter jo ikke og tilbyr personlighet på Tinder på en måte, men så er jeg veldig sånn som leser bio da, så kan personen ha jævlig morsom humor, og så kan man snakke litt og så. Men når man for eksempel, hvis man er en vennegjeng da, og blir kjent med flere folk, så sitter jeg ikke og tenker, han er ikke min type, han der greier jeg ikke snakke med engang. Ikke sant? Så det er det, det er det jeg liksom håper på da, at jeg på en måte får meg en kompis, og så blir vi på en måte venner, og så kanskje vi blir beste venner, og så får man liksom følelser da, jeg vet ikke. Jeg synes det er litt vanskelig å svare på, men jeg tror jeg fikk ut poenget litt da. Altså det er jo ikke sånn, altså det er jo ikke negativt i den forstand. For jeg tenker det finnes jo en person for alle. Men som sagt så er det veldig viktig å finne en person som man kan, som man dras til og som man finner attraktiv da. Men fy faen, jeg har blitt hoven ass. Ser dere det? Altså det er dritvondt når jeg klemmer på den. Jeg bare gleder meg til jeg kan swipe off med grønnsak i mer. Ikke glem å følge både Attitude på Instagram og Miriam. Miriam er helt drøyt flink på sånne her type tatueringer. Litt sånn dyr og litt sånn kruseduller og litt mønster og sånn. Hun er helt konge på det. Så hvis du har lyst på en tattis som liksom inneholder det, så anbefaler jeg dere virkelig å snakke med Miriam. Eller ta kontakt med henne. Jeg kommer til å linke begge Instagrammene innenfor boksen. Så yes, men jeg tar og fikser ferdig klærne. Og så legger jeg meg. Og så håper jeg dere likte vloggen. Jeg skal prøve en dag å få til å åpne litt post. Jeg har ikke gjort en sånn video på kjempelenge. Så jeg skal prøve å lage det i en vlogmas. Fordi jeg tror ikke jeg skal gjøre noe spesielt i morgen. Jeg er litt usikker på om jeg skal ut. Kanskje. Men hvis ikke jeg skal ut, så kommer jeg til å, tror jeg, jeg sier det hele tiden at jeg skal rydde og vaske og åpne post, men jeg gjør det jo aldri. Så jeg skal ikke love noe, men jeg skal prøve i morgen. Det er bare at de dagene jeg ikke har noe å gjøre, så bare liker jeg bare å ta det helt lugnt. Og bare pleie meg selv. For det er jeg ikke så flink til. Jeg håper dere likte vloggen. Hvis tror dere det, husk gi den en tommel opp. Så snakkes vi igjen. Kanskje i morgen. Følg meg på Snapchat og på Instagram, så oppdaterer jeg der om dere kommer video eller ikke. Natta!